Det en veldig stor glede for meg å være her og å se igjen så mange kjente mennesker som jeg kjenner faktisk ganske godt, flere av dere. Så dette jo utrolig hyggelig at dere orker å høre på meg en liten stund. Men jeg tror de fleste av dere kjenner meg forholdsvis godt fra før. Da jeg ble spurt om hva jeg ville snakke om, så hadde jo ikke krigen i Ukraina brutt ut enda. Da den brøt ut, så fikk jeg et problem. Jeg tenkte, hvordan kan jeg stå og snakke om glede i en verdenssituasjon hvor så mange mennesker lider? Og det jo ikke bare i Ukraina, men det jo også flere andre steder over hele verden. Vi ikke så opptatt av det bestandig, for det langt borte. Men nå har vi virkelig fått det helt tett innpå oss. Og hva vil det da si å kunne glede seg? Jo, vi har jo mye å glede oss over, og det gjør vi jo alle. Nå kommer våren, og naturen blir vakker, og mange gode ting skjer i alles liv. Men den egentlige gleden, den dype gleden, den i sjelens dype grunn, og den har faktisk med Kristi lidelse og oppstandelse å gjøre. Simon Syren skriver noe som jeg liker veldig godt. Han leder meg ut av mørkets dyp til et annet sted. Det et lys som leder meg til et enda større lys, som selv ikke engler kan beskrive. Det et lys som kommer fra Gud, som Gud selv, og som faktisk bor i menneskenes dypeste skikt av menneskesjelen. La meg si helt i starten, det dreier seg om en glede som en gave fra Gud. Den gudgitt. Den ubeskrivelige gleden over å kjenne Jesus Kristus og å leve i hans nærvær. Og dette en visdom som går rett inn i blodomløpet og forandrer livet innenfra. Denne visdommen et lys og en flamme som beveger seg i et mørkt rom, noe som gir håp til dem som sitter i mørket og dødsskyggens dal. Som Kristin sa, vi nettopp feiret påske. Påsken feirer til pinse. Heldigvis. Jesus oppstod fra de døde, og han viste seg for sine disipler. Og den tiden fra påske til pinse i grunnen vetebrødsdager i Kristi nærvær. Det den tiden hvor disiplene gleder seg over å møte ham. Han viser seg for dem helt uventet. Overgangen fra døden til livet, som ble så veldig dramatisk for Jesu disipler. Det var helt umulig for dem å forstå hva som hadde skjedd. De levde i et okkupert land. De hadde forskjellige forventninger til noe som kunne forløse dem fra trellbundethet og undertrykkelse. De ønsket en befrier, de ønsket å forløses. Og de hadde satt all sin lit til Jesus som skulle befri dem. Og de hadde forlatt alt for hans skyld. Og så falt alle disse forventningene i grus. Det ble vi minnet om under messen i dag med disiplene fra Emmaus. De hadde satt all sitt håp. Og så ble han korsfestet på den verst mulige måten. Så til de grader at han som var Guds egen sønn, ropte til sin egen far. Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Noe skrekkeligere kan man ikke tenke seg for Guds egen sønn. Og disiplene jo da helt forvirret.
De er knust. Alt tapt. Men som vi hørte I messen I dag, denne mannen som sluttet seg til disiplene fra Emmaus, forklarte skriftene for dem. Og mens han talte, så brant det I deres hjerter. Han berørte direkte deres aller innerste hjerte. Og under brødsbrytelsen så kjente de ham jo igjen. Det var han, mesteren, og så ble han borte. Den tomme grav og disiplenes møte med den oppstandende Kristus får deres hjerter til å sprenges av glede. Disiplene ble inderlig glade, leser vi. Inderlig glade da de fikk se Herren. Akkurat som hans død hadde smadret deres håp fullstendig, så åpnes en helt ny verden for dem. En verden de ikke klarer å bli værende I før de mottar den hellige ånd på pinsedag. Disiplene, de får innblikk I saligprisningenes rike. Det ikke et rike av denne verden. Det saligprisningenes rike. Ingenting rundt dem forandret. Men perspektivet deres helt nytt. Det blitt en del. De blitt en del av den oppstandenes rike. De fått en visdom som kommer fra Gud selv. T.S. Eliot uttrykker det slik et sted. Hvor den visdom som vi mistet med større kunskap? Hvor den kunnskapen som vi mistet med mer informasjon? Våre tanker ikke I stand til å gripe Gud. Det derfor mystikerne snakker om det de kaller den mørke natt. Vi må lære oss å leve I dette mørket. Dere har hørt og lest Wilfrid Stinesens bøker, sikkert. En av hans bøker intitulert «Natten mitt lys». Den mørke natten en obligatorisk etappe, faktisk, på veien mot Gud. Det så smertefullt, fordi Gud så helt annerledes. Jeg tenker tilbake på mine 60 år I kloster, hvis jeg får lov til å komme et litt personlig innspill, fordi nå sist, den 18. For 2 dager siden, så var det nøyaktig 60 år siden jeg fikk denne hvite drakten. Og Kristin nevnte jo at denne påskeoktaven var jo katekumenenes uke. De gikk ledd I hvitt inntil søndag inn av de som la den av seg. Og I denne uken fikk jeg denne hvite drakten som jeg har båret siden. Og jeg tenker, da jeg trådte inn I dette klosteret I Lourdes, hvor jeg var 6 år I Frankrike, Der var det en mørk natt, fordi der hadde vi ingen måte å flykte noe sted. Altså vi var omgitt av høye murer. Vi kunne se opp til himmelen, og vi kunne gå inn I det dype, slutte oss til tidebønner, messer og alt, fellesliv og alt som var. Men der var ingen måte å flykte på. Der var det ingen mobiltelefon, ingen PC, ingen TV, ingen aviser engang. Vi fikk en liten oversikt en gang I uken av kapellanen om hva som hadde skjedd I verden den foregående uken. Plukket frem I franske aviser. Og det var veldig spesielt å vite at det var bare en vei å gå. Eller så var det bare å reise hjem, pakke kofferten og dra hjem. Og jeg bestemte meg for da at det ville jeg. Så det jeg gjorde hver søndag arbeidet vi ikke. Vi gjorde de nødvendige tingene, men vi var fri. Og I de 6 årene, jeg tenkte på det nå her om dagen, så brukte jeg formiddagen og ettermiddagen til å sitte I kirken.
jeg opplevde ikke noe spesielt, men jeg skjønte at hvis jeg skulle være mottagelig for Gud i min aller dypeste dyp, av det jeg har sagt, så var det bare å sette seg der og vente. Bruke tid. Og jeg brukte den tiden i 6 år. Og jeg tror jeg hadde lært dette på skolen faktisk, på Sankt Sunniva. Fordi dere som har vært der borte ser at over kapellet så står det skrevet Herren er her og taler til deg. Herren har noe å si deg. Så fra jeg gikk i 1. klasse på Sankt Sunniva, så gikk jeg i kapellet hver dag etter skoletid. Jeg var veldig nysgjerrig på hva Gud hadde å si meg. Han sa ikke direkte noe spesielt, men han sa noe likevel, og jeg satt der som 7-åring, som 8-åring. Og jeg la merke til at Nanne knelte foran dette skapet, tabernaklet, når de gikk inn og ut av kirken. Og jeg spurte Nanne da, du, hvorfor kneler dere? Hvorfor henger det en rød lampe der? Så sa hun, som han sier til barn, Jesus bor der, skjønner du. Og da tenkte jeg, oi, da skal jeg i hvert fall sitte her. Til han kommer ut. Og jeg tror det er det som har nedlagt i min sjel. Denne dype lengselen etter å se ham. Ansikt til ansikt. Og vi venter hele livet før vi får se ham. Ansikt til ansikt. Men å kunne bruke tiden til å sitte og vente, det er ikke bortkastet tid. Og da er man ikke fristet til å plukke opp mobiltelefonen, eller løpe bort til PC-en, eller slå på TV-en, eller løpe ut på gaten. Det var ingen mulighet for det. Så det var bare å være der. Og dette er en erfaring som jeg er så takknemlig for. Fordi jeg vet egentlig ikke hvordan jeg skulle ha holdt ut senere. Hvis jeg ikke hadde gjort den erfaringen av å bli, når det er vanskelig å bli, og vente, når det tar så lang tid. Og jeg tenker også på, dere har sikkert lest mye, blant annet av forfatteren Jon Fosse, som jo er katolikk og mystiker. Jeg hadde den ære å få besøk av ham en dag, og vi snakket om mystikk. Og han har skrevet en salme som står i den nye norske salmeboken. Han har én salme der. Og den kalles nattesalme. Det fins ei jord som åpner opp sitt djup av svarte natt og løgner både sjel og kropp til ingenting er att. Det fins ei natt som møter deg og tek deg mjukt imot og let deg hvile evigleg, di hand, din sjel, din fot. Det fins fra Gud i alt som er i jord og nattevrimmel. Di sjel er hans, du er hans vær, du lyser fram hans himmel. Jeg synes at den salmen setter så godt ord på denne tilstanden man befinner seg i denne dype natten, som egentlig er et lys. Mange tenker at Dominikanerordenen er en intellektuell orden, preget av tobisme og den skolastiske skolen. Vi er liksom ikke kontemplative, vi dominikanere. Såkalte intellektuelle. Men saken er jo at Thomas Aquinas selv kom til et punkt hvor han ikke lenger kunne verken forstå eller uttrykke hva han hadde fått innsikt i. Så på slutten av sitt liv forteller historien at Herren åpenbarte seg for ham og sa, Thomas, du har skrevet veldig godt om meg. Hvorpå Thomas svarer, Herre, det jeg har skrevet er bare halmstrå i forhold til den du er. Og likevel, han kom forbi dette. Og i en kommentar som han har gjort, han har kommentert veldig mye, blant annet
ordspråkene. Og der det et vers som jeg veldig glad i. Når du ber, sier han, så trekk deg inn i din sjels innerste kammer. Og så skal du trekke deg enda lenger inn. Der skal du spille og leke for Gud. Det aller innerste kammeret i sjelens dype grunn. Og det sier noe om den gleden som fyller Thomas i hans Guds erkjennelse. Det sier også noe om den gleden som preger hans Guds erfaring. For det alltid gleden som dominerer dominikanerordenens Guds erkjennelse. Og forkynnelse. Og det du kompletterer, forkynner du samtidig. Selv uten å åpne din munn. Jeg tror den beste forkynnelsen ofte er når man ikke sier for mye. Men det er det man er bebodd av som nødvendigvis kommer igjennom uten at man vet det. Og kjernen i denne gudserkjennelsen er frelsens glede. Med dåpen har vi fått del i Guds eget liv. Og vi, det er kilden til den gleden som ingenting kan slukke. For vi er frelst, og vi er en del av Guds liv. Det er en prosess som gjør at vi mer og mer blir Gud lik. Og jeg har en bror, vi har en bror i ordenen som heter Timothy Radcliffe, som flere av dere sikkert har hørt om, kanskje lest noen av bøkene hans også. Han var provinsial i Oxford, og han har vært generalmester i 12 år. Og han kom på en visitas til Norge i 2001, og jeg glemmer ikke den prekenen han holdt. Og han sa, den beste forkynner jeg noen gang har møtt, var en medbror som fikk kreft i tungen. De måtte skjære tungen av. Han kunne ikke lenger snakke, men han var en enda bedre forkynner. Det han hadde å si kom ut gjennom hele hans vesen og hele hans måte å leve dette på. Og den gode fader Timothy, han endte opp med å få kreft selv i ganen med 2 store alvorlige operasjoner. Og han sa, I choose life. Jeg velger livet. Det er ingen grunn til at jeg skal stoppe å forkynne. Legen har gitt meg 6 år. Hva gjør jeg med de 6 årene, hvis jeg lever så lenge? For det første skal jeg forsone meg med alle de jeg ikke har forsonet meg med. Og for det andre så jeg forsøker å være snill mot alle de menneskene jeg møter. Og formidle denne troen som gjør at livet virkelig er verdt å leve. Og han gjør det. At han overlever er et mirakel. Og at han attpåtil reiser verden rundt og forkynner er et enda større mirakel. Men alt er mulig i Gud når man er fylt av Guds helliggjørende nåde som sprenger på for å komme ut. Det er en Kristus-sentrert glede, preget av kjærlighet, ikke bare til Gud, men til nesten. Og det er kjærligheten til nesten som driver oss. Sankt Dominikus selv, han var preget av en usedvanlig barmhjertighet i møte med synd, lidelse og nød. Han kunne ligge hele natten i kirken i Santa Sabina på Aventinehøyden i Roma, som dere kjenner til. Han lå hele natten og gråt. Herre, hvordan skal det gå med synderne? Hvordan skal det gå med dem? Og han ga hele sitt liv. Så døde han jo også i en forholdsvis ung alder, utslitt. Fordi han ba om natten og gikk rundt og forkynte om dagen. Vi kjenner godt mester Eckhart, som er en dominikaner, godt kjent for sin mystikk. Og mester Eckhart la vekt på det vi ville kalle dypmeditasjon. Dypmeditasjon, som er blitt veldig populært i våre dager under mange forskjellige former.
Men mester Eckhart går nettopp inn på dette med denne Guds gnisten som bor i sjelens dype grunn. Der hvor nåden arbeider, og der hvor nåden hele tiden utvikler det indre livet og forener oss med Kristus, gjør oss Kristus lik. Og det hele vårt bønneliv det dreier seg om, og hele resten av vårt liv for øvrig. Og en disippel av mester Eckhart var jo Johannes Tauler, godt kjent blant lutheranere, som har inspirert veldig Brorson, blant annet. Og denne salmen, som vi er så glad i, «Mitt hjerte alltid vanker i Jesu føderom», som er mitt innerste indre. Altid er temaet sjelens dype grunn. Der er Gud nærmere oss enn vi er oss selv. Det selveste Guds gnisten, som jeg nevnte, som er nådens liv i vårt innerste dyp. Og der renner det nådens kilde som gir liv til hele vårt vesen. Vi drikker av denne kilden, det synger vi også på påskenatt. Vi drikker med glede av livets kilde. Og denne kilden har vi jo i oss selv. Den er jo der. Og det er den som springer ut når vi sitter i stillhet foran Herren og venter på hans komme. Vi legger bare ikke merke til den, for vi gir oss ikke tid til å lytte, til å smake. Og da kom jeg inn på mitt yndlingsevangelium, nemlig den samaritanske kvinnen. Jesus setter seg ved brønnen og er tørst. Og hun sier, men du er jøde og mann, jeg er kvinne og samaritan. Ber du meg om å drikke? Og så sier han, hvis du visste hvem jeg var, så ville du be meg om å drikke, og jeg ville gi deg den hellige ånd. Og det er der det ligger. Han gir oss å drikke av livets kilde, som er den hellige ånd. Og han sier også at den hellige ånd er ikke der eller der, men den er i hjertets dyp. Vi har den med oss hele tiden. Og dette helt uavhengig av hvilken situasjon vi er i, hvor vi er i, eller alt. Det er skatten i akeren som det er verdt å lete etter. Og Johannes Tauler legger jo vekt på den indre fødsel. På Oslo katedralskole hadde jeg en lærer med Ålmund Gjelde. Han var den som sa jeg burde bli katolikk, faktisk. Det plaget vettet av ham, hun har allerede i ostemmer. Og han har studert veldig nøye Johannes Tauler, og hadde en dyp forståelse for denne dimensjonen i bønnelivet, fordi han legger vekt på denne indre fødselen, hvor Jesus fødes i sjelens dype grunn, nettopp. Jeg gjentar meg veldig, men det er det der. Jesus ble født ut fra Faderen, helt i begynnelsen. Han ble født i tiden i Betlehem, og han fødes hele tiden i oss. Vi skal være oppmerksom på at det skjer noe der, hele tiden. Så har vi også Katarina Siena, som ikke kan la være å snakke om. Hun var nemlig en usedvanlig kvinne for sin tid. Hun var ikke bare mystiker og profet, men hun var også kirkens virkelig en reformator i en tid som var preget av pest, borgerkrig og kirkelig forfall. Var ikke det vi opplever nå? Altså hun var en... Folk har ikke forandret seg. Vi er de samme århundre etter århundre, og vi forbedrer oss faktisk ikke. Noe særlig. Det gjentar seg. Og det Katarina slet med i sin tid, det er jo det vi sliter med i vår tid. Pesten. Krigen, ikke sant? Sulten. Alt dette. Og Katarina hadde en lidenskapelig kjærlighet til kirken, til tross for splittelsen. Kirken er Kristi brud. Og hun er overbevist om at hennes mester ikke kan nekte henne noe, for hun er så knyttet til Kristus. I kirkens midte. Det er en sakramental dimensjon av kirken. Kirken er Kristi legeme,
vi er lemmer på Kristi legeme, og vi er kirken. Og det skal vi være glade for, og det skal vi være stolte av. Så Katarina kan gi oss stor styrke og stor håp i forbindelse med kjærligheten til en kirke som vi er med på å bygge opp og ikke rive ned. Jeg har også lyst til å nevne et annet poeng som er viktig for denne spiritualiteten og denne dype gleden, og det er den humoristiske sansen. Altså uten humoristisk sans kan mennesket ikke leve. Og hva er det å ha humoristisk sans? Det er faktisk en gave fra Gud. Det er en nådegave fra Gud som gjør at vi ser ting fra hans perspektiv. Når vi ser ting fra Guds perspektiv, da kan vi ikke noe annet enn å smile egentlig. Fordi vi gjør ting veldig store. Da jeg bodde i dette veldig innestengte klosteret i Lourdes med dobbelt jerngitter og høye murer og alt mulig, og hvor vi levde veldig tett innpå hverandre, så var jo da ting kan få ganske stor proporsjon, ikke sant? Du overdriver litt, det har vært litt faren i denne pandemitiden. Hvordan skal folk overleve innestengt i sine leiligheter, uten mulighet til å komme ut og gjøre de vanlige tingene? Og hvor mange ekteskap går i stykker og så videre? Hvor mange får nervesammenbrudd? Vi har tenkt på det, og vi har bedt veldig mye for alle disse som ikke klarte å påta seg den påkjenningen det var å leve innelukket. Ikke ha friheten til å gå ut, eller gå hvor man vil, når man vil. Det var en stor utfordring i pandemitiden. Men nettopp det, denne pateren, som var en meget kjent teolog for øvrig, han sa, dere som lever innelukket i et lukket kloster, sa han, dere burde komme dere noen kilometer opp i luften av og til og se ned på dere selv, og så vil dere få en hjertelig latter, faktisk. For det er helt utrolig hva vi klarer å få ut av det aller minste og gjøre det til noe stort og invaderende og farlig. Slik at det å ha sans for humor, det er faktisk ganske viktig, og det å få seg en god latter er faktisk ganske viktig. Det er en del av spiritualiteten. Er vi elsket av Gud? Er vi frelst i Gud? Har vi Guds nåde i oss? Da er det all grunn til å være glad. Og så kan det rase rundt oss, men vi har all grunn til å være glad fordi vi har Gud i oss og midt iblant oss. Det er en ting jeg beundrer når jeg følger nyhetene litt nå, og det er intervjuer med en av de flere ukrainere som står midt oppe i ruinhaugen med sin plastpose, og alltid eier i den posen. Men de har en slags kraft som forundrer meg. De har en kampkraft, og de har en tro på dette landet, og de har en tro på at dette skal de klare. Og det er en tro vi alle burde ha med oss, i hvert fall være bevisst at vi faktisk har i oss. Og da lar vi oss ikke knekke uten videre. Så det er et levende liv, dette her. Eivind Skeie kjenner vi, og han har skrevet mange vakre salmer. Men en av de salmene er litt ukjent. Det er en påskesalme. Jeg skal sitere noe av den. Se, nå gjester soloppgangen dem som bor i dødens dal. Verdens lys fordriver mørket på sin vei mot himmelens sal. På hvert sted han setter foten, spirer påskeliljer frem. Men Guds engler glade jubler, Jesus er på veien hjem. Den som følger meg mot lyset, finner både sti og vei. Mennesket som sårt her lengter etter frelsens morgengry. Her er mer enn du har ventet. Hele verden skal bli ny. Mørkets krefter er beseiret. Døden finnes ikke mer. Alt det gode som vi mistet da vårt liv på jord gikk tapt, gjenoppstår i lys og klarhet på den dag som Gud
har skapt. Vi strever ikke etter å møte Jesus. Det er han som kommer til oss. Han kommer oss i møte. Se, jeg står ved døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, så vil jeg gå inn til ham og holde måltid, jeg med ham, og han med meg. Det står i Åpenbaringens bok, 3. kapittel. Han vil inn til alle de som har visnet hen. Han vil inn til vårt innerste rom og dele det mest intime med oss. Min sønn, gi meg ditt hjerte. Flere av dere har sikkert vært i St. Paul's Cathedral i London. Der står det et bilde av Holman Hunt kalt Verdens lys. Det fremstiller den oppstandende Kristus som står i halvmørket med tornekrone og med en lampe i hånden. Bildet heter Verdens lys. Det er den oppstandende Kristus som står ved døren og banker. Og døren er helt tilsmusset av gammel eføy og rusk og vissent løv, og det er umulig å slippe inn. Men han står der og banker. Han vil inn og dele et måltid med oss. Han har tornekrone på hodet, og det viser at han har gått gjennom lidelsen og døden. Og han vil ha med oss med inn i dette lyset, som han er, verdens lys. Det er mørkt der ute, men den oppstandende står der, og lyset skinner. Det er hvor alt det mørke synes å prege alt, så er lyset til stede. Og i Salomos høysang leser vi: min elskede stakk hånden inn gjennom luken. Da bruste mitt indre imot ham. Jeg sto opp, ville åpne for min venn. Da dryppet det myrra av mine hender. Myrra fra fingrene mine rant ned på dørhåndtaket. Jeg lukket opp for min elskede, men han svarte ikke. Hvis dere finner min kjæreste, da må dere fortelle ham at jeg er syk av kjærlighet. Det er vel den vakreste teksten i Bibelen. Brudgommen er faktisk syk av kjærlighet etter oss. Han venter faktisk bare på at vi skal åpne vår dør. Og den er så gjengrodd at det er vanskelig å få den opp. Men han kommer, og han venter på oss. Og vi skal være rede når han kommer. Og la ham slippe inn i dette innerste, aller dypeste hjerterom, som egentlig er hans eiendom og hans plass i vårt liv. Og når dette blir en virkelighet for oss, så kan vi se på livet med et litt annet blikk. Vi ser det i et større perspektiv. Vi ser det i evighetens perspektiv. Vi skal bare gjennom den døren, så er vi der. Og derfor så er det nær sagt ingen grunn til å fortvile. Fordi vårt egentlige liv er der. Og dette egentlige livet bærer vi i oss allerede nå. Og det livet får vi hver dag. Gjennom sakramentene, gjennom skriften, gjennom bønnen, og ikke minst gjennom denne indre nåden, som sildrer til evig liv fra sjelens dype grunn. Det er musikken. Og vi er omfavnet av Guds kjærlighet alltid. Vi er omfavnet av Guds kjærlighet hele tiden. Og vi må bare være bevisste på det. Så mister vi ikke motet. Og så kan vi ikke si: hvordan skal jeg tro når det skjer så mye fryktelig ute i verden? Men troen er jo ikke
betinget av hva som skjer der ute i verden. Troen jo betinget av Jesu eget liv i oss, som faktisk blir mer enn tro. Det blir en visshet, det her. Det blir et liv. Vi vet at det sant. Vi vet at Kristus oppstanden. Og vi vet at dette har gått ved en slags berøring fra mann til mann frem til i dag. Og det bare 2000 år siden. Det faktisk ikke lenge siden, når vi tenker på det. Og Jesus nær, og han har vært det hele tiden, og han det fremdeles. Så la oss bare drikke av den kilden. Han bare venter på at vi skal drikke av den. Så får vi denne indre kraften som gjør at vi allerede i himmelen på sett og vis. Det bare et teppe som skal gå opp, så vi ser ham som han fordi våre hjerter blitt renset, så vi kan se ham slik han fordi vi har blitt ham lik. Det vår glede. Og det var i grunnen det vesentlige av det jeg ville si. Glede finnes ikke på et overfladisk plan, det varer ikke. Virkelig ikke. Og da har jeg lyst til å gi et lite vitnesbyrd som jeg nettopp har opplevd. En av de tilstedeværende her nevnte det for meg også. En felles bekjent av oss døde for en ukes tid siden. Hun fikk en dødsdom for 12 år siden. Og de sa du har kanskje 6 måneder å leve, men prøv å leve så godt du kan. Og hun sa jeg vil leve. Jeg vil leve. Og hun fant kraften i en indre kilde som gjorde at hun aldri ga opp. Dette var i 2012, og hun døde nå i forrige uke. Og jeg kom til henne dagen før hun døde, og da satt hun på sengekanten. Jeg trodde hun lå helt bevisstløs. Døende vil jeg vite. Hun satt på sengekanten, og vi kunne snakke om denne døren som åpner seg når vi selv skal igjennom for endelig å komme hjem og se Gud ansikt til ansikt. Og det betyr ikke at dette livet her ikke verdt å leve, for det en del av det hele. Men vi vet at vi skal videre. Det det som poenget. Og vi vet at det en som venter på oss. Og vi vet at vi skal ha alle med oss dit. Så fortvilelsen over det som skjer, må vi kun berøre i lyset av denne evige glede som vi har fått i gave fra Gud, og som vi skal gi videre og vitne om, fordi vi vet at det sant. Det faktisk sant.